Jeg har aldri sett så mange smil samlet på en gang før. Jeg har aldri sett utstyr med så mange knapper og brydere og ting. Naturligvis. Vi er toppen av teknologiens utvikling. Wow. Og hva betyr det? Jeg vet ikke jeg. Hva betyr det? Nå først er her, vil vi nå fortelle dere allting om vår suverenitet? Vil du kanskje vite svaret, gir vi deg det digitale, vi kan kjøre alle overalt. Metall og tegne, jeg jonglør, min fargeskjerm har flott kulør, all grafikk kan lagres i min memory. Min plastikkform har en flott design, min murre lyd er mitt kjennetegn. Du kan ringe dine venner verden rundt. Mer, mer, mer! Alt hva du har ønsket, og mer. Mer, mer, mer! Vet du hva vi annonserer? Resultater på papiret! Har du ønsket deg til Rio, du skjønner jo en tur. Vi gjør det til en strand og på sol. Eller vil du bli her hjemme, hvor blir du? Du har ønsket noe mer. Hvis du har en hemmelig bror med deg med din parabol som kan din antenne få i stand. Vil du ha en foodmaskine som kan lage fransk cuisine? Det gjør jeg sånn helt automatisk. Jeg kan bake kjeks og brød, steke stek med svorens brød. Jeg er Maxi Micro Pro uten problem. Hva du har ønsket og mer. Mer, mer, mer. Når vi har bestått et test, holder vi en kjempefest. Det er kult å være helt på topp. Plastikk, nylon, lyst og brød. All slags huslig tilbehør setter folk i godt humør. Gjør at du føler deg på topp. Og mer!